Vi skal lage en sandwich til lunsj, og det her er jo kjempefint hvis man har litt ting igjen fra julefrokosten, for eksempel. Jeg har røkt laks som jeg skal bruke, men vi skal også ha masse annet godt på. Jeg begynner med litt frokostsalat. Det har jeg både på bånd og toppen av sandwichen, så det passer seg godt sammen med røkt laks. Det her er også veldig godt å bare duppe agurk oppi hvis man har litt agurk til overs. Begynner med litt isbærsalat. Har man en annen type salat, så kan man jo bruke det. Jeg synes isbær egentlig er best. Så legger jeg på tomatskiver, avokado. Så legger jeg på et par baconskiver, røkt laks. Så litt krydderblanding, hot everyday mix. Så legger jeg på toppen, og så er det klart. Og da er lunsjen klar.